Her på Sørlandschips skal vi lage Norges beste og sprøeste chips. Derfor kommer vi nå med Rifla-chips. For det er nemlig i Riflan at hemmeligheten til sprøhet og smak ligger. Og for å være sikker på at vi har klart det, har vi gjort vår aller største smakstest noensinne. Men hvorfor skrur du av lyset? Det er jo en blindtest. Rifla Sørlandschips. Perfekt sprø.